alle bøker så står det bokstavkoder nederst på bokryggen. På noen av bøker så står det en B. På andre så står det BU. Og på andre igjen så står det BU, U. Og på andre igjen så står det bare en U. Alle disse bokstavkodene, de betyr jo noe. Og det er lurt å vite hva de betyr. For når man vet det, så er det lettere å finne bøker som passer aldersmessig til deg. B-en, den står for at en bok passer fra første klasse til tredje klasse. Så er det B-U, så passer den sånn cirka fra første og helt opp til åttende klasse. Står det en U, så passer den cirka fra femte til åttende klasse. Står det B, BU, så passer den fra første til femte klasse. Og står det BU, U, så passer den fra tredje og opp til åttende klasse. Og står det MU, det er de bøker som er oppe på mezzanin på biblioteket. Så passer de fra åttende og opp til tiende, altså på ungdomsskolen. Jeg har brukt cirka når jeg har sagt hvem bøken passer for. Og det betyr at bokstavkodene er der for å hjelpe, ikke bestemme. Og det er viktig å huske på. Et eksempel på det, det er denne boka som det er bildet av her, som heter Åndejegerne. Den boka er merket med bokstaven U. Det vil si at den skal passe fra femte og opp til åttende trinn. Denne boka, den har vært med på noe som heter U-prisen, som er for hele ungdomstrinnet. Altså helt opp til og med tiende trinn. Selv om bokstavkodene ikke alltid stemmer, så er de en god hjelp i forhold til å kunne finne bøker som passer. Jeg vil i alle fall ønske deg lykke til med å finne en god bok som passer for akkurat deg.